Hvis vi nå går videre da, til den neste boka om, Ask Børlefot, sangen om den røde rubin. Ja, det er litt morsomt, for det har jo sittet mange her i leseforeningen og fortalt om sine store leseopplevelser. Og selv så fikk jeg min første store leseopplevelse, tror jeg, for 4 dager siden, da jeg leste, faktisk, da jeg leste den sangen om den røde rubin. Jeg sent på kvelden, og jeg var helt nervøs, for jeg skulle snakke på TV, og jeg måtte ha noe smart å si, celebre forsamlingen her. Og da, helt på slutten her, plutselig så bare gikk det opp for meg, jeg bare forsto boka, liksom. Jeg hadde lest den før, en god stund før. Men da, på siste siden her, det var bare, slo ned i meg, altså. Det var omtrent som den kameraten med, han kom ut fra toalettet på Oslo S. Han sa, han jublet, han sa, endelig har jeg forstått Baudrillard, sa han. Han hadde... Det var liksom... Altså, boka, den hadde... Faen skjedde der inne på det toalettet, tror jeg. Ja, det skal jeg la være utsagt, tror jeg. Men... nei, tilbake til din fredagskveld på sofaen. Ja, den kan vi også kanskje la være utsagt. Men i hvert fall, boka, sånn, rent overfladisk, handler jo da om Ask Børlefot, som etter å ha satt barn på 2 kvinner oppe i Nord-Norge, eller hvor det er, drar jo da ned og starter på den økonomiske høyskolen. Går der i 1 år. Kjemper med de andre studentene, bestiger et par kvinner hist og her, blir med det sosialistiske studentelaget, og finner til slutt kvinnen i livet, liksom, da. Embla. Men det som er så... Det de ser, det tar jo, jeg tror det tar... Ellers er det tar over 2/3 av romanen før Embla, store kjærligheten, faktisk inntreffer her i den romanen. For meg så var det... Og denne sekvensen i parken, som på en måte binder sammen hele boken, kompositorisk med den parken, den turen i den parken. Og så slutten av boken, det er sånn etterskrift, ikke sant? For det slutter jo egentlig med at han føler seg totalt mislykket, og han får henne aldri, og han vil bare gå og hoppe i hav og sånn. Men så er det sånn etterskrift, hvor han får henne likevel, og de får et barn. Og så står han og ser ut av vinduet, og ser den parken hvor de gikk den turen den natten i, som hele boken åpnet med. Så sier han, husker du den parken? Ja, den parken med svanene. Ja, ja, hvor vi gikk tur. Ja, vi gikk tur etter det skoleballet, sier han, ikke sant? Og så husker hun det ikke. Og så husker hun ikke den kjærligheten som han ga henne. For den visste hun jo ikke eksisterte. Og da det går opp for han liksom, hadde han visst det før? Han visste det nå. Kjærligheten er det den andre ikke vet noe om. Kjærligheten er en ensom ting. Og det slo meg i hodet med et brak, og jeg bare lå og gråt og var helt fra meg, fordi at det var en bok om kjærlighetens ensomhet, og at man kan ikke nå fram til et annet menneske med den ufattelige kjærligheten man bærer på. Og den smerten med det, det var for meg noe helt nytt og noe helt forferdelig og fantastisk å oppdage.